Da vi kommet til episode 11, står det vel, ja. Og i sesong 1, det jo den siste episoden denne sesongen. Og nå skal du ikke bli forvirret av det der. Det faktisk Holurska som premiehund. Jeg tror vi skal lage en liten sak om Holurska også, når den tid kommer. Men, nå snakker man bort. Det var altså episode 11, sesong 1. Og så begynner sesong 2, når vi kommer oss ned til Oslo. Vi reiser dit, vi har vært på vinterferie her i Alta. Så nå skal vi dra nedover 1. april, og da skal vi gjøre en del ting med båten. Vi skal blant annet ta den opp, bunnsmøre, polere kanskje. Vi skal skifte ankervinsj, pappboks, ja, en god del ting. Så har vi bestilt nye seil. De skal vi sende til, de blir sendt til Sverige. Og grunnen til det jo det at vi ikke skal betale toll til Norge. Det tror jeg vi skal lage en liten film om, for det sikkert flere som interessert i det. Så skal vi seile nedover Europa. Vi vet jo ikke hvor vi havner. Kanskje vi tar kanalene til Middelhavet. Kanskje vi seiler til Biscaya. Kanskje vi seiler rundt Portugal og Algarve-kysten og ned til Middelhavet på den måten, og forhåpentligvis havner vi i Hellas, Tyrkia. Eller så går vi den ferden til Kanarieøyene. Vi har det ikke travelt, vi skal bruke mellom 5 og 10 år på denne reisen vår. Så vi må jo også se på hvordan politikken i verden. Det skjer jo veldig mye der, og klimaendringer skjer jo også, så vi må ta hensyn til det. Men nå skal jeg ikke snakke mer, nå skal vi se på siste episode, og så håper jeg at du følger oss videre. Vi har som sagt en liten pause nå, så neste episode kommer vel i juni, forhåpentligvis. Ok, da snakkes vi. Da har altså det skjedd at noe jeg ikke trodde kom til å skje i første sesong, nemlig at vi kommet til et annet land. Det her landet heter Jomfruland. Og Jomfruland ligger i et annet land, nemlig Østlandet. Fordi at mange tror ikke at Jomfruland på Østlandet, men det faktisk det. Og her er sikre kilder i ChatGPT fortalte meg det. Så her vi, og nå skal vi ta en liten sjekk på Jomfruland. Så dagen begynner altså med å tørke opp etter Holurska. Det kommer til et annet land, så det første som skjer. Her det jo sånn at hunder kan springe fritt i det her landet. Det ser noe sånn ut. Har du sprunget fritt? Det ser ut som hun syns det her landet bra land å være på. Det bra. Du hadde helt rett, tenker jeg. Det nasjonalpark. Og nå skal vi gå opp og se på Tobias. Tobias i tårnet som heter. Vi skal bort og se om det går an å se noe her. Det ser ut som det ikke var bare 1 tårn. 2. Det sikkert det gamle det her, tror du ikke det? Men det bygd i stein, eller betong, mens det der jo laget av jern. Det der var bygd i 1839. Ja. Det der i murstein. Ja. Og så ble det andre bygd i 1939, det der. 100 år etterpå. Ja. Og så fikk den der tåkemaskinanlegget. Tåkeluregreier. Amerikansk tåketrompet. Det har vært noe hadde i 17. mai-toget. Ja, altså noe som en diafon, jeg vet ikke hva det kan være. Det noe av de andre tingene der da. Det ble erstattet av et bandet, og så nå det automatisert. Vi jo akkurat kommet hit, så vi vet jo ingenting om det her stedet. Så derfor så går vi bare rundt og gjetter litt. Det her i hvert fall en bøye.
Og det her ser ut som en landmine. Nei, ikke landmine, men en mine ligger til havs. Kan det her være en torpedo? Å havne i tjukkeste skogen har gått meg vill. Det er ikke noe enkelt å lurke i å se. Mye sånne litt skumle lyder. Jeg har heldigvis kart med meg. De er vel her et sted. Det var kanskje ikke så detaljert, men det er en retning. Herregud, hva er skvatt? Hvor mye var det lyd her? I sola er der, den går vel ned i øst. Den går opp i øst, ned i vest. Og det blir veldig, er det vest eller er det øst? Det er nok interessant. Det var de dødes tjern. Det er en plakat. Tålkjenne heter det. Til deg som ikke har false trøya. Det er Ingo Gamle. Har funnet ut hvor det er. Hallo? Ja, du må ta bilde. Jeg har gått meg litt vekk. Jeg kommer rett tilbake. Åh. Ja, den er grei. Da fikk jeg beskjed for øret. At det var en vanvittig, eller mener det er så mye rart her. Det var en vanvittig solnedgang med båten. Og da klarte jeg å finne frem. Jeg hadde ikke gått meg bort likevel. Tror jeg. Jeg må bare springe. Her var det altså solnedgangen som jeg fikk beskjed om. Jeg er sliten. Hvis man nådde det akkurat. Ringer bort til båten, så får jeg kanskje et bilde av det også. Det var litt skummelt her i går, så jeg tok med meg en hund. Skulle hjelpe meg, og så Wenche da, hun følte med på kjøpet. Men det her faktisk, det var faktisk ganske spooky, ikke sant, Wenche? Ja. Hvorfor er det så spooky? Det har vært en inspirasjon, det her kjernet her til han Kittelsen sitt maleri Nøkken. Man kan jo skjønne at jeg ble litt skremt i går. Det ser sånn ut, ja.
Det er jo ikke så mye sol i det bildet. Han har malt også et bilde som heter Tårnkjerne. Det er sikkert det her. Hva heter det her? Varme. Lille tegning. Det er det bildet. Ja. Men det er tatt herifra. Så du at det var et eller annet som rørte seg der? Så du ikke det? Jo, det er sant. Det var en herlig sol. Jeg så noe som rørte på seg der borte. Nei. Da har vi forlatt flotte Jomfruland. Hva du sier, Wenche? Det er masse hummerteiner foran oss. Masse hummerteiner. Og det ser ut som vi kommer oss midt imellom. Ja. Og her er det så mye. Etter 1. oktober så var det jo la dem ut hummersteiner. Og nå er det havet fullt. Det går jo fint. De har ikke trengt å sette dem så nært oss. 3 øyer, eller 5 øyer er bedre enn 2 øyer. Ulka har også et øye. Et øye til det her. Der var det noen der. Og det er litt transportetappe, for vi skal jo inn til Oslofjordbotn, som det heter. Da er det jo greit å gå litt unna på de her stedene, men det er jo flott der. Vi har gått litt inneløy, men det er litt skarpt. Det er nesten som det nærmer seg Finnmarks sommer. Før i tiden. Da var vi kommet til Stavern. Veldig flott sted. Og nå skal vi gå og utforske noe, så vi har sett noen gamle sånne ruiner borti her. Som visste nok en sånn forsvars... Kan du si det var verft? Forsvarsverft. Kristiansted? Nei. Vi har gjort noen kjempegode research, sånn at vi bruker veiene bort. Men vi er bare på gjennomreise, det må dere huske. Når man er på gjennomreise, så får man ikke, da er man ikke så godt forberedt på hvor man kommer. Men det er noe Stavern, og det er kjent for mange ting. Så det der er altså Stavern Sport. Ja, det står her. Det står her, ja. Oi, det var Stavern Sport. Ja. Her er masse gamle saker. Det er gammel skit, som vi sa i Finnmark. Men, nei, det er tull. Vi går opp og ser, det er noe festningsgreier her. Det er kult. Hva er det? Nei. Det er turister. Det er ikke skiltene her borte. Det er noe de kan lese skiltene, men ikke det så travelt. Her er noe godt. Hva stilig det her området. Virkelig ta vare på gamle bygninger. Litt sånn stort over det.
Den spissen som stikker opp der, det er ikke noe vanlig som helst spiss. Det er faktisk en minnehall, jeg har aldri hørt om. Men det er en minnehall for dem som falt i første verdenskrig. Det blir interessant å se hvordan det er der. Ikke vi har en sporhund. Du, sporhund. Kanskje vi har en blodhund. Sporet av og til. Bra utsikt. Hæ? Ser hele innseilinga. Nå er her vi kom i sted, rett inn her. Det har vi ikke filmet. Men det ser ut som det er noen der ute nå. Det her er altså minnehall. Svært kraftig byggverk. Det står ikke så mye, det står noe der. Nei, det står ikke så mye. Hva det stod om det? Nei, det stod at det var hva det forskjellige innholdt og skulpturer og noe sånne krypt med navn på de fallene. Var det bare fra de dag? Det Stod bare første verdenskrig. det regner nesten mer forskjellig av folk her. Det var stille og rolig her. Jeg kjenner minnene strømmer på her. Hva var det het? Minnehallen. Ja, det minner meg på et eller annet. Jeg husker så godt. Kan man bli påminnet på det ene og det andre. Da var vi kommet oss inn i Oslofjorden. Først skal vi ankre opp her borte. Eller finne en bøye hvis det går. Men så har vi endelig fått seile litt. Selv om det bare er genuanse så kort, vi orsker ikke å styre med alle der storseiler. Vi har bare 4,4 knop, men det går greit. Og så mye hummerteiner her, så vi må være så forsiktige hvor vi seiler. Da vi havnet på bøye her i Bile, det kan det hete. Bile. Og her er en sånn blå bøye som er for en eller annen medlem av bøyeforeningen. Nei, hva det står? Sveibøye for... Oslofjorden. Bøya rørte så mye på seg, jeg klarte ikke å lese. Så her var det 18 knop vind på utsiden, men her er det mye roligere. Så da må vi vel ha en liten pause, slappe av litt grann, før vi kommer oss på land med lille frøken. Vi har det bare veltet utover her og tatt Wenche sin stol. Ja? Jeg ikke å offre den til deg. Hæ? Ennå så. Enda en stund til. Ennå så var det bra. Jeg må sette meg helt bak, jeg tror på sol. 3 bøyer har de lagt ut her. Den tredje bøya er bak båten der. Så her bruker det være mye. I dag var det litt mye vind, men vi ligger på bøye, så det er trygt og greit. Og så en liten tissetur med luftkava. Og se oss litt om. Så må sette opp hindring, det er ikke lov å gå på yttersiden av veia. Ja. For det er hekker, og så tar de særlig vare på makrellperner. Makrellterner. Oi, ja, terner.
helt innerst i botten der i Oslo. Så langt er vi kommet. Nå er det like før vi svinger inn i selveste Nasjonalfjorden. Det er ikke noen nasjonalfjord, men det er jo en nasjonal... Nei, hva det heter? Nasjonalbyen. Hva det heter for noe? Hovedstaden! Det heter hovedstaden. På andre siden der borte. Jeg kan nesten se Stortinget herifra. Så nært er vi. I dag skal vi teste noe som vi kanskje skulle ha gjort for lenge siden, men nå er det siste sjanse før vi kommer oss inn i Oslofjordbotn, og der er det kanskje ikke så rent vann. Det vi skal gjøre, det er å teste... Hva? Vi tester våtmekeren. Her er selve den som gjør saltvann om til ferskvann. Og for å få det til, så må vi bruke en høytrykkspumpe. Den hvite slangen og Wenche har der, det er den ferskvannet som skal komme ut av. Nå var det jo litt skummelt, Wenche, her vi ligger på en bøye ute i havet her, så må du være forsiktig. Og for å få nok strøm, så må jeg rett og slett, i tillegg til at vi har mye batteri, så må jeg la motoren gå. Sånn at han gir nok strøm, at ikke det blir noe. Så nå putter Wenche den slangen der i havet, sånn at den kan suge sjøvannet opp. Så det er bare saltvannet som går rett gjennom pumpa. Nå skal vi begynne å lage ferskvann, og da må vi skru på den her. Så vi begynner å skru på den. Og du holder opp den hvite slangen så vi ser om det kommer vann. Så vi smaker litt på vannet. Nei, ikke ennå. Ikke enda. Rensemiddel. Det er rensemiddel i det, så vi må vente litt. Lurker og lurer fælt på hva som skjer. Jeg prøver litt og vi ser. Ja. Helt utrolig. Smaker. Smaker du også? Det var en erfaring fra sist. Litt salt, ja. Er det? Ja. Jeg har ikke smakssans, så hun påstår at det var litt salt enda. Vi må prøve litt til. Synes ikke det er nok. Synes det smaker godt, det. Det er ikke så mye strøm som blir brukt egentlig. Vi kunne kjørt der uten motor også. Nå skal vi konservere den. Og for å konservere den så må vi ha et middel oppi som skal gå inn i pumpesystemet når den skal stå lenge. Og det middelet vi hadde i bøtta, og nå fyller Wenche 10 liter vann i bøtta. Og det vannet skal suges inn i våtmekeren etterpå. Den produserer 140 liter i timen på det beste. Ja, men det er ikke så langt ut av det. Sånn, er det bra? Det er sikkert bra. Når bøtta nå er full, så er det jo blandet med det middelet. Så nå skal jeg redusere trykket og slå av høytrykkspumpa. Sånn, da er den slått av, og skal vi stenge pumpa. Blir det mindre bråket. Da har Wenche fylt av i bøtta, og nå skal vi altså suge det vannet vi har laget inn i systemet, opp gjennom her, og sånn at det kan konserveres i nesten 1 år faktisk. Da starter vi. Det er ferskvann i hele systemet her. Da stopper den. Sånn.
98% strøm i batteriet. Klart når vi brukte motor, så klarte det å holde, men det brukte jo ikke mye strøm. Det var jo fantastisk bra. Da vet vi at batterien klarer å levere på det her. Så da kan vi erklære det her for vellykket. Ja, nå hadde du ordnet det vi skulle gjøre. Fikk testet og konservert den til opp til 12 måneder. Jeg hadde akkurat klappet til kai her i Sandspollen, før det hølja ned med regn. Ikke sant, Wenche? Ja. Nesten ligge på. Jeg måtte spise og strikke litt først. Det er viktig. Og det var akkurat nok til at det begynte å regne. Og denne plassen her, det er faktisk det mest populære havna for fritidsbåter i hele Oslo. Ikke det? Ja, naturhavn da. Naturhavn. Som hvor det er mye folk. Vil du ha vært her når det var sånn som det her? Når det var masse folk med deg? Nei. Hæ? Nei, det er så tett at du... Det er fullt av båter. Se på det her bildet her. Man går fra båt til båt nesten. Det bildet jeg fant på Havneguiden. Hvis du ser på det nå, så ser du hvor fullt det bruker å være. Helt vilt. Men her på høsten, som vi er i oktober, så er det ikke noe problem. Skal vi bare kose oss. Hvor du er, Lurka? Der var du jo på regnjakken på. Hun synes det er litt flaut med den jakken der, men hun må ha den på. Ikke sant, Lurka? Du må ha den på. Det er nesten som, de er like flink som på Sørlandet med å tilrettelegge for båt. Og her har det vært festet en gammel båt, til en båt som lå her under krigen i Opplag, som var Fred Olsen sin... skulle bli Fred Olsen sitt praktskip, men det ble aldri ferdig, og så brøt krigen ut. Cassandra, jeg husker ikke helt. Jeg skriver teksten her nede. Så det var, her lå den hele krigen. Men jeg klarte ikke tyskerne fikk ikke reparert den, fordi at den manglet en motor, og han som var oppasseren til den båten, altså passet på den, han sa at det fikk du ikke tak for delene var i England, men i virkeligheten så lå faktisk motoren pakket ned under i lasterom. Så der lurte han tyskeren. Vi skal bare surre rundt i nærområdet her noen dager for å se på det her Oslofjorden, som vi bare hørt navnet, men vi har aldri sett hvordan det egentlig ser ut. Nå får vi ta en test. Det her er jo Drøbak på andre siden der borte. Men der er det jo mye krigshistorie. Blykjør, sier jeg bare. Da har vi klappet til kai her i Oscarsborg etter en natt i Sandspollen. I dag så er Oscarsborg et kurs- og konferansesenter og hotell, men det er kjent for noe helt annet. Nå skal vi gå og se hva det er. Det holdet som er der, er det vel. Det var det eneste, ikke eneste vet ikke, men det var i hvert fall et skudd fra Blykjør. Det gikk tvers gjennom hele huset. Ingen ble drept. Og der er det enda tilbake. Der oppe altså. Nå står jeg med en av de 2 kanonene som satte Blykjør i brann.
Den ene heter Moses, og den andre Aaron, og det jo jødiske navn. Kanonen veier 20 tonn, og den faktisk bygd i Tyskland. Klart de hadde det på tysk også. Tror hvorfor det. Det gikk vel ned 550 20-åringer i den da de ble truffet. Det jo ganske tragisk. Unge gutter. Ja, nå står vi med det enormt historiske stedet som har mye å si for Norge. Det skuddet som var skutt fra den kanonen. Det berget regjeringen, kongen og gullet. Sånn at det skulle nå frem og bli fraktet ut av Norge, som gikk ifra Molde, tror jeg de ble sendt ifra. Det gikk faktisk med, hva heter den banen? Andalsnes? Ja, Rømabanen. Rømabanen ble det fraktet med, faktisk. Til England. Fremfor hovedfestningen så står det en statue av han Birger Eriksen. Det var han som ga ordre om å skyte på Blykjer. Og han har de her kjente ordene. Ja, hvis fanden skal det skytes med skarpt. Skarpt kar, det her. Etter at kanonene hadde satt Blykjer i brann, så ble det avfyrt 2 torpedoer herifra torpedobatteriet. Og det var det som til slutt fikk Blykjer til å synke, eller som torpedoene traff Blykjer i skuttesiden. Og det førte til at Blykjer til slutt sank her ute i Drøbaksundet. Da vi kommet til nok ei uthav, det heter Tøyebukta. Vi fær fra ene uthavet fra andre som vi har fått anbefalt av folk som bor her i området. Og helt utrolig hvor de tilrettelegger. Det eneste som mangler på dette opplegget, det er faktisk vann og strøm. Ellers så ser det faktisk ut som en skikkelig marina. Hva er det som er spesielt på denne øya? Det har vært en sprengstofffabrikk her. Hæ? Ja, Ja. det er messa til arbeiderne vi ser denne messa. Ja. Det er igjen fra den tida, og så er det igjen en bygning på andre siden der med fergekaia. Og de der bygningene, så var vel en av de der som er der borte også, var igjen. Og de fleste bygningene ble bygd av, det var 200 arbeidere her, Yes. på det meste. Det var en avtale med Russland som skulle ha et eller annet som bygde opp. Og hvor lenge var det forbudt å gå i land i de områdene som de fabrikken hadde vært. Her rundt de her øyene i det her området så er det ganske mye stillehavsøsters. Da skal vi være gode å spise, men ikke når det er blåskjelladvarsler. Da er de veldig giftige, fordi at de filtrerer over 10 ganger så mye vann som et blåskjell. Den ligger fast vi finner masse rester i fjæra, og så klorer den seg fast også til kaie, under kaie. Jeg tror vi har kommet med sånne ballasttanker med båter. Og så har de etablert seg her også. De er en uønsket art, for de er så, blant annet for de er så kvass her, folk når man skal bade, men også fordi de fortrenger andre arter. Jeg synes ikke de er så gode til å spise. Men jeg tror giv restene så kan det bli mat til andre skapninger her. Kommet til Dragsund, enda en flott plass her på den Håøya. Det var altså så mye flott plass, det er helt vilt. Og rett på holmen her, bak der, det var det nettopp masse geiter.
Hvor de geitene blitt da? Det ser ut som de har tenkt å besøke meg. Ja, ja. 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 Nå de her for å samle inn geit. Kom da, geitene! Kom! Hvorfor har dere geiten her? Vi i utgangspunktet på grunn av gjengroingsproblematikk. Ja. Håja var forlatt av folk, og den stort sett var rådyr og flått som herja her når vi kom hit for 14 år siden med geitene. Ja. Så var det eieren av øya, Oslo kommune, Ja. som grunneier, som rett og slett spurte om vi kunne komme ut og hjelpe dem med gjengroingsproblematikken. Ja. For det som skjer når du setter på geiter, at de spiser jo fortrinnsvis ikke gress, de spiser blader og urter fra 20 cm opp til 1,80. Ja. Og det samme maten som rådyra spiser. Og rådyret den viktigste innføreren av ny flått til et område. Ja. Så når geitene spiser maten til rådyra, så blir det færre rådyr, færre flått inn. Ja. Men så blir det også det at det blir tørt i landskapet i det skiktet fra 20 cm opp til 180. Ja. Så da dauer flåtten ut, for der må den ha høy luftfuktighet for å sitte og vente på en ny vakt. Ja. Så flåttplagen på denne delen av Håja som vi beiter, har jo blitt mye mindre gjennom åra. Jeg skjønner. Og så har det blitt et fantastisk kulturlandskap som åpent og fint å gå i motsetning til noen krattskog som det var tidligere. Jeg må bare si at dere har et fantastisk... Denne øya her jo så utrolig flott. Vi har vært for mange av de her plassene. Vi synes det har blitt et ferieparadis nå. Ja, det absolutt. Det sikkert masse båter om sommeren. Ja da, nå jeg anslår at det oppe i 30 000 besøkende om sommeren. Så nå på Midtøya så driver vi nå ysteri og kafé, det har vi gjort i 10 år. Så der har vi melkegeiter. Så vi deler flokken i 2 når vi kommer ut her på våren, så noen går bare her på nordsiden som beitedyr. Ja. Og så har vi noen på Midtøya som vi melker. Så i år har vi hatt 19 melkegeiter som vi har melket gjennom hele sommeren. Så lager vi ost og kanelsnurr. Ja. Og selger dere det her på øya? Det gjør vi. Det kafé her på Håja. Kult. Ja, jeg imponert. Ja, en liten advarsel der. Jeg vet ikke om det var til geiten eller om det til mannskapet. Nå har vi vært på mange fine plasser her i Oslofjorden. Jeg var ikke klar over at det var så flott. Og så rent og ordentlig og lite båter. Men det kommer nok av at vi her i september. Nei, vi i oktober. Det oktober, ikke sant? Ja, vi i Oslo. Går i sør det her. Det ikke bare sur. Så det var ikke noe mange båter. Det var 4 båter her med oss. Så det var kjempefint. Jeg synes det var overraskende flott her. Det blir som på Sørlandet også, vanvittig flotte plasser, og både ankre og ligger med naturhavnet. Og her det også ganske mange sånne blåbøyer, som det heter. Det var der vi lå her i bilen. Men nå bærer det inn til Leanbukta. Der skal vi begynne å gjøre klart for å ta ned masta og riksjekk. Det blir en ny del å holde på med her. Ja, går det bra?
nå vi kommet til vinteroppslaget vårt her i Leanbukta. Og nå skal vi jo ha masten ned om en dag eller to, så derfor så må vi ta ned alt av seil. Nå har vi tatt det andre seilet, Genoen, og nå skal vi ta storseilet. Og det litt, må gjøre det fort mens det ikke så mye vind. Da vi I gang og tar av masta her på Southern Cross. Og det her blir jo artig å se, for vi skal skifte kabler inn I masta og skifte alle vantene som trengs å skiftes ut. I tillegg så skal vi ordne på kanskje I lanterne ekstra. Vi vil da. Da vi klart å trekke nye kabler, og Bengt Arild her har kommet til å hjelpe oss. Bengt Arild har vi seilt lam I Karibia for 14 år siden. Det ikke 14 år siden? Jo, det vel det. Så nå vi... Det var veldig bra å ha noen ekstra hender, men aller viktigst en ekstra hjerne. Ja, det vet jeg ikke, men det kan vi svare på etterpå. Neida, men det ser veldig bra ut det her. Du får koblet det her ifra hverandre, så blir det bra. En gorilla-tape, og den sitter. Ja, det var veldig bra. Så nå har vi fått strømkabel og VHF. Ja. Ja. Det en glede, en gledens dag. Ja. Men det var jo litt spennende å se om det gikk da. Ja. Ja, hva du holder på med nå? Nei, nå prøver vi å få vekk det gamle og få på det nye. Ja. Det der alt under panikk. Ja, se der, den virker. Ja da. Og den fantastisk den her. Den hadde jo både ankelanterne, trikolor, I tillegg til mange andre lys som SOS og rødt blinkende lys og rødt helt lys. Så det mye der. Det holder han på å fikse nå, sånn at vi skal sette det på. Men så jeg holder på med, og jeg må ta med meg I tang. Den skulle jeg ha med. Jeg holder på å fikse på antenne, heter det. Skru den her på, og så skal den loddes. Antenna har han litt Arild satt det på. Så her går det unna. Så snart vi vel så langt kommet som vi kan. Vi har brukt 6, 7, 8 timer.
Og nå det meste på plass. Noen kabler ned som vi må ordne når båten kommer på, når massa kommer på båten. Ellers alt skiftet av vanter. Vi har trekt noen nye strømkabler og VHF-kabel. Og skiftet av indeks. Og VHF-en til. Så nå skal jeg flytte meg, for det litt skummelt å stå her. Det rart å se fryd uten mast. Men nå skal masta på igjen, så nå vi tilbake til gamle, gode fryd. Vil holde noen år, kanskje. På 15 til 20 år. Ser det rett beint ut? Ikke ennå. Nei. Vi må fikse salingsjonene først, for de har falt ned i peker litt sånn. Ja, ok. Og det ikke helt heldig med. Nei, det ikke heldig når vi skal ta med stille med underriggingen her. Så vi må få hamre litt og skru litt takten. Det ofte sånn. Det litt vanskelig å vurdere på land. Ja. Det derfor de går og sikter det litt. Ja. Vi prøver så godt vi kan, men det ikke alltid vi treffer på land. Nei. Vi nede når vi bytter rigg. Ja, jeg skjønner. Sånn det. Men hvordan synes du, ser båten grei ut nå? Ja, nå det ganske greit. Ja. Du kan seile jorda rundt. Nå kan seile jorda rundt. Ja, det går det. Ja, i hvert fall med compact strand rigg. Ja, ok. Det heter altså Compact strand. Ok, det sånn skikkelig vaier. Hva forskjellen på den og vanlig? Litt bedre legering på stålet. Ok. Så det varer litt mindre rust og sånn. Ok. Og så den også valset. Ok, så du får egentlig mer stål per millimeter på diameteren. Så den veier mer og stummere, og så den litt tyngre. Men til gjengjeld så tåler den litt mer. Nå trenger vi ikke å gjøre noen justeringer etterpå det her. Nei. Går bra. Det skal ikke være nødvendig i hvert fall. Du blir god på kryss da. Ja, håper det. Håper det. Kommer på hva du skal da, men hvis du skal krysse mye, så håper jeg at det blir... Krysse minst mulig. Ja. Ja, da var vi ferdig. Ja, så langt. Så langt, ja. Bare rydde vekk masse utstyr. Ja, rydde, men vi har litt... Hva? Vi har jobb med tau og diverse. Ja, det ligger litt tau her. Det ligger tau der, oppi her. Der borte. Men i hvert fall, nå har vi fått gjort det. Og nå vi så fornøyd at vi drar tilbake til der vi skal ligge i vinter. Så her siste episode til denne sesongen. Jeg håper vi ses igjen neste sesong også. Snakkes. Man sier det snakkes, Wenche. Det går an å si. Vi snakkes.